Tror jeg vi starter. Slår du ned? Vil du sitte? Skal sitte der. Yes, velkommen til Kaffefaggjester. Og i dag vi har vi noen gjester. Hvem er som gjester? Dere? Ja, du er gjest. Du er medlem, det. Ja, ok, så gjest og medlem. Ja, det er ikke sånn. Nei, det er medlem. Har dere lyst til å bare si kort hvem dere er? Ja, jeg heter Kjersti. Jeg jobber med mye Lean Startup, Lean Innovasjon. Og mye med risikominimering da, i både designprosjekter og innovasjonsprosjekter. Så dette er mitt i blikken, og Jens skal til og med snakke om noe av det jeg har vært med på, så det er gøy. Litt sent oppe, ja. Sier du noe om meg? Ja. Ja, jeg heter Maria, og jeg er datter av Tommy. Jeg går fortsatt på videregående skole, men der har jeg fag i entreprenørskap. Ja, så bra. Så lærer vi litt om din oppstart, sånne ting, så dette er veldig spennende. Hvilken skole har du jobbet? Foss videregående. Ja, strålende. Skal jeg si noe? Nei, dere kan ikke gi. Dere kan si dette på dere. Dere kan at de skal få interessere litt. Silja gleder seg veldig til neste gang. Ja, så bra. Ranne Lise Almås. Jeg har jobbet lenge i både film og VG med innovasjon. Jeg sluttet å jobbe min 1. juni. Jeg skal gi ut bok i august. Og jobbe med Kjersti innen Lean Innovasjon. Ja. Så bra. I dag så er det jo Lean Startup som er tema. Så jeg kommer med Jens fra Finn, som har jobbet med det på innsiden av selskap. Vi skal også ha med oss Oscar i dag. På grunn av litt sånn kalenderkluss, så er han fortsatt ikke sånn. Med flybillett til Oslo i morgen. Så har vi ikke med, men Kristin sitter egentlig der, kommer hvert øyeblikk. Kommer til å si det stedet for rundt Business Planner, som er et verktøy rundt Lean Startup. Så de jobber jo det med. Og så blir det sikkert diskusjon om muligheten til å diskutere litt å si det. Men jeg tenkte også at vi, Tommy, kunne få 2 minutter til å si litt. Dere er ganske forholdsvis ferske inn her. Dere andre ferske kan også få det neste gangen, men nå kan du si det litt mer da. Jeg har delegert til Silje. Nei, det har du ikke. Så er det bare ikke. Redelige. Veldig kort. Vi er ferske her, vi er medlemmer. Vi har jobbet med et prosjekt nå som er knyttet til integrering av flyktninger. Flyktninger som har fått oppholdstillatelse og har sånn minimumskunnskap om, altså kan litt norsk og har vært igjennom et første introduksjonsprogram. Vi har kalt det et form for lederutviklingsprogram, hvor vi ønsker å kjøre lokale program for en gruppe flyktninger, og så koble dem mot lokale mentorer. Så vi skal kjøre sånn mentorprogram parallelt for da ledere i lokalmiljøene, privat eller offentlig sektor, og så koble de med deltakere og flyktninger på programmet. Så vi er i gang med å gjøre en sånn kartleggingsfase, prøve å få tag i. Det blir en utfordring knyttet til rekruttering, altså hvordan. For det som er litt sånn, kanskje litt unorsk, det er at vi tenker å gå mot de mest ressurssterke, for å si det. Altså de som på en måte har vist, altså det høres liksom listhaugs ut det her, men altså noen som har på en måte vist et initiativ og har fått litt hull på det, men som liksom ikke kommer inn i arbeidslivet. Så det er, i forhold til integrering, er det employability vi liksom kommer til å rette ut. Ja. Ja. Bra. Stine er jo også kameramann. Vi driver og tester ut livestreaming til medlemsgruppen, så det går ikke ut i verden. Det er bare innenfor denne medlemsgruppen. Men nå er det 2 stykker som fjerter på i hvert fall. Nei, det er det. Og mikrofon kommer etter hvert, så vi er på utprøvingsstadiet. Men da, Jens. Skal du få fortelle litt om hvordan dere jobber med Lean Startup i Finn? Jeg synes jo dette her har også følt litt på det, og vi tror jo på den filosofien. Og så er vi i SEO Central, vi er sånn
pragmatisk i forhold til å følge slavisk alle mulige sånne prosesser, men det er liksom å tørre å gå ut i markedet tidlig og teste, det tror vi nå er mye på. Jeg tror dere har egentlig samme erfaring. Så med det skal du få lov til å ta det. Tusen takk. Vi skal prøve enda mer enn det vi har gjort, og bli tettere integrert med alle de flotte folkene som er her, med alle de flotte ideene. Det skal vi komme tilbake til, men det ikke så mye agendaen i dag. Jens heter jeg, leder innovasjonen i Finn. Jeg har jobbet i Finn siden 2012. Så det jeg skal snakke litt om, det våre erfaringer med bruk av Lean Startup. Det jo i utgangspunktet noe som man kan tenke seg skal brukes utenfor et etablert selskap. Det har blitt mer og mer naturlig også for etablerte selskaper å ta disse prinsippene i bruk. Så jeg skal snakke litt om både hvor vi har vært og hvor vi er knyttet til dette. Hold på sånn cirka 20 minutter, og så er det spørsmål og svar etterpå. Så hvis jeg tar igjennom det først, så tar vi og diskuterer etterpå, hvis jeg er greit for det. Men først, for det her, ofte så er dette her det som gir meg mest energi av å komme og snakke om Finn, det hvor mange her har brukt minst én tjeneste på Finn i løpet av siste måneden. Noen tusen millioner takk. Takk, takk, takk. Da har dere gitt meg verdi, og så skal jeg prøve å gi noen verdi tilbake. Men jeg tror ikke det noe vits at jeg tar noen stor introduksjon av hva Finn for det tror jeg de aller beste forhold. Og jeg kjempestolt av den innovasjonshistorien vi har, og så vi veldig bevisst på at historier blir historier hvis man ikke jobber med det fortsatt. Så det noe av dette her også som driver oss litt, det å finne nye måter å jobbe på, det å hele tiden strekke oss, noe vi prøver så godt vi kan. Men med 450 ansatte så blir det faktisk litt vanskeligere og vanskeligere. Alle vet det, store selskaper har noe ved seg som positivt, og noe som blir en større utfordring. Men først da, skal vi bli enige om noe litt grunnleggende. Dette er litt retoriske spørsmål egentlig, men jeg håper dere kan si dere enige i det, at produkter og tjenester som løser reelle behov, de har større sannsynlighet for å lykkes enn de som ikke gjør det. Enig? Håndsopprekning? Enig? Er glimrende? Og det folk sier de gjør, og det de faktisk gjør, det ofte forskjell mellom de to tingene. Dere enige i det også? Altså bra. For eksempel, Tina hadde sikkert en markedsundersøkelse. Kunne du tenkt deg å kjøpt noe som en blanding av juice og melk? Sikkert. The Deuce ble jo ikke noe særlig god idé, når man faktisk så hva folk kjøpte. Et anonymt flyselskap hadde jo for noen år tilbake en spørreundersøkelse. Er jeg interessert i å reise til Kiev? Ja, det høres jo spennende ut. Det har jeg aldri har vært. Så det, da gjør vi det, og starter og etablerer ruter. Og ingen flyr dit. Fordi når man først da sitter og skal bestille tur, så er ikke Kiev det som kommer helt øverst i hodet, men på en spørreundersøkelse. Er du interessert i å reise dit? Klart, jeg kan reise til Kiev, jeg kan reise dit, jeg kan reise hvor som helst i verden. Men når jeg først skal velge, så er det ikke det alternativet jeg velger. Så det jo forskjell mellom hva folk sier og hva folk gjør når de står oppe. Og så, det siste, litt grunnleggende på innovasjonsarbeid. For å lykkes med noe som nytt, så trenger vi ny kunnskap, ikke sant? Det derfor det nytt, og litt ukjent. Jeg bare ikke får med. Ja. Ja, så nå glemte jeg at det var ikke spørsmål og svar nå, det var ikke slutten det. Ja. Og det jo noe av det som gjør at det vanskelig, i hvert fall for etablerte selskaper som Finn, å lykkes med innovasjon også det, at vi kan jo masse vi, men det mye vi ikke kan. Det det nye, det ukjente, og det må vi enten ansette folk som kan, eller så må vi prøve å lære noe mer da, om dette som er. Få de slagene. Ja, det helt greit. Nei som gud på Summerburst rett etterpå, tenker jeg. Ja, ikke sant. Så la meg starte da med hvor vi nå. For det dette her som da vi nå definerer som finsk, og det Finn jo et glimrende navn. Vi har Finnovasjonsdag, vi har Finnspirasjon, vi har finsk. Det så mye man kan lage av variasjoner over Finn. Men finsk, det språket vårt. Og finsk innovasjon og produktutvikling handler jo om dette. Så dette her det som oppsummerer måten vi jobber med innovasjon og produktutvikling på. Altså vi jobber kunde- og brukerorientert for å forstå behovene. Vi jobber iterativt for å kunne levere løsninger som gjør at vi avsjekker om de behovene blir dekket. Og så bruker vi eksperimenter for å lære. Og vi snakker ikke lenger om Lean Startup i Finn. Da vi begynte i 2012, og det så morsomt at Kjersti her, fordi jeg skal snakke om den historien hun var med på i 2012. Det må ha jeg med bildet der, hvis du ikke hadde kommet.
Men vi har, det har skjedd mye på de fire årene. Men nå snakker vi ikke om Lean Startup, nå snakker vi mer om at de prinsippene som Lean Startup baserer seg på, det er fornuftig. Så det, det er jo sånn vi kan bruke. Og så, selv om Thomas og jeg har jobbet i konsulentbransjen sammen mange år, så mener jeg jo bestemt at det finnes ikke en sånn silver bullet, det finnes ikke ett rammeverk som passer alle, og som er bare til å implementere det, så funker det. Så vi er også veldig opptatt av å bli inspirert av ulike ting og plukke det beste fra ulike ting, sette det sammen og finifisere det, nok et flott, fin ord, og få det til å funke for oss. Og da er jo Lean Startup vært en kjempeinspirasjon, men vi, ikke, vi tar det ikke helt klokt ut av boka, vi prøver å tilpasse behovene vi har. Så det er egentlig å starte med hvor vi er. Og så er jo det, ligner jo dette ganske mye på Lean Startup. Hvor mange her har et aktivt forhold til, eller har lest boka eller bøker? Så dere vet jo godt at det jeg hadde på den forrige slæren ligner veldig mye på de prinsippene som finnes i Lean Startup. Og de prinsippene er jo heller ikke spesielt på Lean Startup, men det har jo vært mye, mye snakk og mye hype rundt akkurat dette ordet, i hvert fall de senere år. Men det som var litt morsomt var at da Kjersti og jeg og en som heter Ånne startet å prøve dette for første gang i tiden, så ringte jeg han, Ash Moira, og spurte om han kunne tenke seg å coache oss, og hadde han noe sånn opplegg for han hadde startet så vidt etter han hadde skrevet den boka. Da husker jeg veldig godt at når vi diskuterte pris, så skulle han ha 12 000 kroner for å coache oss med ukentlige samtaler og ganske mye tidsbruk den gangen. Da var det helt ukjent, og det, jeg tenkte, det var jo den, du er ganske dårlig på prismodeller. Nå tar han noe helt annet. Nå tror jeg han tar 100 000 for å bare møte opp det lokale og snakke en halvtime. Så det har skjedd noe også med hans stjerne på himmelen siden den gang, men det var ganske forsiktig. Og i 2012 så tror jeg Finn var en av de første etablerte selskapene som prøvde dette ut, så vi var nok ganske tidlig ute med en god del prinsipper. Derfor valgte vi ikke være med på den konferansen som var her tidligere, når det var Eric Ries var her og snakket om Lean Startup, for vi tenkte det er som old news, men hyggelig for de andre etablerte selskapene som nå. Så fikk jeg sparka inn det. Ok, men da det her hvor vi er nå, med at Lean Startup er integrert i måten vi jobber på i Finn, og så tenkte jeg skulle ta og spole tilbake til 2012. Og den historien her er, den er fire år gammel, men jeg har tatt den med fordi at jeg synes den likevel fortsatt viser litt av det gode med å basere seg på noen av de prinsippene som er i Lean Startup. Og noen av disse bildene, dere vil se i hvert fall på disse skissene til hvordan løsningen ser ut, det her er da en iPhone 3. Som er den rammen rundt, så det da sier litt om at det er noen år tilbake, men det får du bare over med. Det viktigste er prinsippen i historien. Men denne historien starter som alle historier, en ledersamling med gule lapper. Og det var produktledergruppa, eller ledergruppa i Finn Eiendom, som hadde vært på Finse. Hadde gule lapper. Sikkert litt morsomt og kreativt og ut og gjøre litt sånn, og da hadde de kommet opp med en glimrende idé. Den ideen var at man skulle lage en visningsapp. Apper var da begynt å komme for fullt, og dette måtte jo Finn følge med på, så en visningsapp, det måtte man jo ha. Og det var jo en glimrende idé. Da kunne man da ta bilde av sikringsskapet, av røropplegget, så slapp man disse listene som meglerne leverer ut på visning, som folk skulle krysse av på. Så en visningsapp. Tipptopp området. Og så ble det jo heldigvis sånn da, at når Kjersti, Anne og jeg kom og spurte om kanskje vi kunne prøve dette som en sånn test for Lean Startup, kanskje det ikke var sånn at man skulle hoppe inn i den ideen og lage den visningsappen. Kanskje man skulle være litt mer nysgjerrig på vegne av brukernes behov da, før man tok en endelig valg. Og det ble jo etter litt sånn om og men jo ja til det. Og det er jo bra, det sier litt om filmkulturen. Vi er villige til å la oss utfordre. Så det, dette her er jo da visningsappen, eller kunne vært. Vi fant jo ut at det fantes jo visningsapper. Det hadde ikke så voldsomt mange nedlastninger, så det virket ikke som visningsapp som konsept var veldig værekraftig. Det var i hvert fall ikke så veldig mange som hadde lykkes med det frem til da, det tror jeg heller ikke nå. Men likevel, Finn hadde jo klokketro på at satte man Finn-logen på det, så kommer det sikkert til å bli en dundrende suksess.
Men hypotesen som visningsappen baserer seg på, det jo at folk redde for å kjøpe katta i sekken. Så den, siden vi skal jobbe eksperimentbasert, så var den første hypotesen var jo da, det faktisk slik? Så hypotesen, som så bak det husker den, var noe sånt som at over halvparten av de som kjøper bolig er redd for å kjøpe katta i sekken. En hypotese. Og da først så validerer vi kvalitativt, som det ligger i Lins dag på, så validerer kvalitativt først og kvantitativt etterpå. Så vi hadde ca. 15 brukerintervjuer, inviterte på kafé, 40 minutter, flott intervjuskjema, og hadde noen problemstillinger som vi ville validere. Og en av problemstillingene var jo nettopp dette med kjøpe katta i sekken. Det viste at 2 av 15 sa at det var et problem. Så den hypotesen om at over halvparten skulle synes det var et problem, den sto ut. Så hypotesen ble egentlig falsifisert da, gjennom de kvalitative undersøkelsene. Og det vi fant ut var jo at boligkjøp er en ekstremt emosjonell opplevelse. For at du går inn, du lukter, du ser på utsikten, du tar i hvert fall ikke å se på røreopplegget eller sikringsskapet, eller kanskje du gjør det bare for å se ut som det er sånn flittig. Ja, dette, jeg vet at på visning så skal man se inn her, jeg vet ikke hva jeg skal se etter, men jeg har i hvert fall sett da. Og så starter budrunden dagen etter, så man får jo aldri med seg den andre visningen med håndverket og alt dette som det står at man skal gjøre. Så det blir jo en emosjonell opplevelse da, i veldig stor grad. Og så kunne jo Finn sagt at nei, men vi ønsker at boligkjøp skal bli rasjonelt. Altså visningsapp er kjemperasjonelt. Det er veldig viktig og riktig at man bruker god tid på visning. Men hvis folk er emosjonelt opptatt at det er det som er vektingen av boligkjøp, så tror jeg en rasjonell argumentasjon er ganske vanskelig å lykkes på. Vi hadde jo til og med Oddne, han dro på visninger og satt sånn sikkert med en avis med sånn huller og observerte hva folk gjorde. Det var jo ingen som hadde fram mobiltelefon heller. Så en tjeneste på en bærer som folk ikke tar fram på en visning hadde jo også vært en barriere for å bruke en visningsapp. Så det var masse innsikt som vi fant ut at den hypotesen her, den stod ikke helt. Så da, og dette her, er bildet av Kjersti. Så dette var også en annen del av brukerinnsikten i tillegg til disse sitte på kafé, så var det også ut på gata og spørre. Så hypotesen den ble falsifisert. Men det vi lærte under de intervjuene var jo at det var et større problem. Vi hadde flere problemer. Og så hadde vi litt sånn åpent spørsmål til slutt om andre problemer knyttet til boligkjøp. Og dette her kom ut som et problem som flere nevnte. At det å velge de riktige visningene, eller de aller fleste vet at taksten er langt fra det som blir sannheten, og i hvert fall i pressområder i storbyene. Så hvis du skal snakke med banken din og få finansiering, så må du jo vite sånn cirka hva er det nivået som boligen i dette området kommer til å gå for. Og det er ganske vanskelig tilgjengelig informasjon. Nå må du ringe meglerkontoren og så videre. Så det er ganske vanskelig. En barriere, og så er det vanskelig for de som da ønsker å kjøpe bolig i et område og vite litt hva det reelle prisnivået er. Så dette var et problem som viste seg å resonere ganske kraftig. Og det vi gjorde da, det var at vi tenkte, la oss teste ut denne brukerverdien. Så vi lagde en tjeneste som heter Kupata. Det er da Finn på Swahili. Så det var jo morsomt bare det, kjempe morsomt. Ja. Og så eksperimenterte vi om egentlig en hypotese om at 10% av brukerne ville være interessert i å bruke en tjeneste hvor de fikk solgt prisen på en bolig. Og brukte Facebook og Google for å trekke trafikk inn til denne tjenesten. Det var ikke noe her som skulle tyde på at det var Finn som stod bak. Og så eksperimenterte vi over flere runder for å klare å optimalisere for hvor mange som til slutt trykket på den da. Så vi testet ulike prisnivåer, ulike tekster, ulike bruk av bilder for å prøve å få en optimal mix av det. Vi fant ut at 20 kroner cirka var det som ga en god skal jeg si, uttelling og en tekst og en tjenestebeskrivelse som var treffende. Og dette viste jo sånn sett at det var en villighet, en betalingsvillighet, og det er også ganske fundamentalt i Lean Startup, at prøv så godt du kan å ta betalt så tidlig som mulig, fordi en ting er at du kan si at du har et behov eller et problem du ønsker å løse, men hvis du ikke er villig til å betale for å få det til å bli løst, så er det kanskje ikke problemet eller behovet stort nok. Da har du et alternativ som du synes er godt nok til at du ikke likevel er villig til å bruke en sånn type tjeneste. Og så var det jo da du trykket på den knappen her, så var det denne tjenesten er under utvikling. Takk for interessen. Legg inn mailadressen din hvis du vil være med og gi oss gode tips på veien.
Og det var jo det som gjorde at vi hadde jo en god del brukere å snakke med for å utvikle den tjenesten videre. Men det her er også et aspekt av det som er vanskelig for en etablert virksomhet som Finn. Hvis vi har på Finn veldig mange av disse, så tror jeg nok brukerverdien på Finn har vært opplevd som litt rufsete. Hvis du hele tiden kom til sånne blingelater. Tusen takk for at du trykket på denne knappen. Her finnes det ingenting, men kanskje til neste år. Så derfor så har vi også tenkt at mange av disse eksperimentene her er fordelen å kunne gjøre på utsiden. Og dette her var da en helt annen merkevare, ikke noe som koblet til Finn, og derfor så blir Finns merkevare skadeliden av denne type eksperimenter. Men det gjorde at brukerverdien kunne vi sjekke ut. Vi fant ut at dette var et problem som folk hadde betalingsvillighet for å løst. Men så er det store utfordringen, og det er at Finn er jo en evig balanse mellom det som gir verdi for brukerne av Finn, og det som gir verdi av kundene til Finn. Og kundene til Finn, det er jo eiendomsmeglerne, det er bilbransjen, det er andre av de profesjonelle annonsørene som bruker Finn som markedsplass. Og det er jo de som sitter på informasjonen om solgprisene. Og for en megler er dette her liksom gullgruva. Det er jo meglerne selv som liksom soler seg i glansen om at de fikk masse penger over takk, så de vil helst ikke gi ut den uten å få noe tilbake. For hvis de ikke har muligheten til å snakke med folk, og at de mister den kontrollen på den relasjonen, så synes de det er litt vanskelig. Men for at denne tjenesten skulle virke, så måtte vi jo få med meglerne, for det er jo de som skulle gi ut solgprisen. Alternativet er at man venter 3 måneder til det kommer i offentlige register og man kan lese seg opp på det, men da er det litt sent hvis du er på boligjakt og ønsker svar innenfor en kort periode. Så det vi måtte gjøre da, det måtte vi finne ut hvordan kan vi få denne tjenesten som gir brukerverdi, for det har vi sjekket ut, til å også gi meglerverdi. Og da fant vi ut at det vi må finne ut er at meglerne kan få en verdi av at brukerne her borte får vite solgprisen. En leadsgenerator, tenkte vi at vi måtte være overskriften på den. Så det vi gjorde da, det var at vi på Finn, for nå hadde vi bevist brukerverdien, så nå la vi den tjenesten på Finn, fikk med noen utvalgte meglere som da fikk en knapp på prospektet på Finn, sånn at du kan få vite solgprisen. Så når man trykket på den der, så sto man egentlig på en liste og fikk den prisen når den boligen var solgt. Og hypotesen her var jo da at meglerne i 80% av tilfellene, altså 80% av prospektene, ville få flere leads enn de som stod på visningslisten. For folk tegner seg på visningslisten hvis de går på visningen, men det kan være at det er mange andre som er interessert i boliger og områder som aldri er på visning. Og de kunne man jo finne her, fordi de bare er interessert i en pris, uten å egentlig komme seg på visning. Så derfor så tenkte vi at hvis vi kan bevise det, hvis den hypotesen står, så bør meglerne være kjempeinteressert, for da får de flere folk på kontaktet. Da gjorde vi det, og så satt da Oddne og fikk, for da man trykket på den, så måtte man godkjenne at man ga fra seg informasjon, at megleren kunne ta kontakt med deg. Og denne informasjonen samlet Oddne. Han fikk visningslistene fra meglerne og sa at det var visningsliste, de som var interessert, var det noe overlapp der. Og vi fant den så å si alle, så det var godt over 80% av tilfellene, så fikk meglerne flere navn. Det var faktisk på en av de tilfellene så tror jeg de fikk 30 flere navn enn de hadde på visningslisten. Og det er jo god for en megler, det er 30 stykker som tilkjenner det på jakt etter bolig i det området. Så det var jo en veldig god effekt. Og så, alle de som bestilte dette, de fikk jo tekstmelding når denne var solgt, med informasjonen om solgpris. Og denne her satt Oddne og sendte ut manuelt da. Så han satt han med telefonen sin og sendte tekstmelding til alle disse som har brukt denne tjenesten. Og det er et viktig prinsipp i det å teste ut dette type brukbehov, i stedet for å sette på massevis av ressurser for å lage dette. Vi brukte jo egentlig ikke mye utviklet i hele tatt for å finne ut om denne ideen bar seg, så løsningen var veldig enkel, og den var ikke automatisert. Så først finne ut om behovet og løsningen treffer, og så kan du heller automatisere og gjøre ting snasent i neste runde. Så da hadde vi fått bevist at det var både verdi i hos brukeren og verdi hos megleren. Vi hadde løst konkrete behov, vi hadde gjort det eksperimentbasert, vi hadde hypoteser vi jobbet med, og fikk noen sto og noen falt. Og endte opp med et produkt som vi var mye mer sikre på ville være en bedre idé enn en visningsapp. Nå finnes ikke den her på Finn lenger,
Det er for så vidt ikke så viktig poeng. Jeg har andre produkter som har tatt over og løser de behovene på en annen måte. Men poenget var altså at det å starte med en knallgod idé, som viser seg at kanskje ikke er så knallgod, det å gjøre noe så enkelt som å snakke med noen brukere. Og så heller få masse innsikt som gjør at du kan lage noe som treffer enda bedre. Dette er viktig for de som skal starte opp en virksomhet. Da har man jo enda mer risiko ved at man fordelskulle ha for tidlig i en idé. Men også for etablerte selskaper så er dette et viktig prinsipp. Man skal ikke tro for gitt at selv om man setter Finn-logoen på noe, at alt blir en suksess. Så oppsummeringen, det er jo da at et godt definert problem er halve løsningen. Det er jo mange kloke folk som har sagt. Og at man definerer hele tiden den minste løsningen som kan løse behovet. Så man har et problem eller et behov, prøv å lage punkter ned til det minste du kan lage, som viser om du får det til å funke eller ikke, og ikke bygg mer enn du trenger for å teste den minimumsløsningen, og bruk gjerne da manuelle prosesser hvis nødvendig, og så hele tiden levere hyppig, så du kan justere og få tilbakemelding fra reelle brukere. Det er da du får den kvantitative valideringen. Og ikke minst eksperimenter for å lære og for å begrense de risikoene du egentlig hele tiden ser at du har. Så det er oppsummeringen. Og igjen, disse prinsippene her som jeg startet med, er jo noe vi har fått bakt inn i hvordan vi jobber med produktutvikling og innovasjon i Rik. Yes. Bra. Kjersti kjente du igjen? Ja, det er ganske bra. Ganske bra. Her er det opp spørsmål for innspill. Jeg tenker litt om sharing, hvordan vi jobber dere i CAP. Hvis du ser på alle vi jobber med, og organisasjonskultur, det har veldig mye å si når vi har 150. Kan du si litt om det? Vi har en overordnet produktutviklingsprosess, hvor vi har satt disse ulike byggeplassene sammen, så at alle er sånn enige om okay, hvordan ser det ut da, når vi lager gode produkter. Og der er jo for eksempel tydeliggjort hvor er det vi typisk eksperimenterer, hvor er det vi legger inn trykket på kvalitativt innsiktsarbeid, og så videre. Og det er en iterativ, altså det er ikke en fossefallsmodell, men det er en iterativ modell, slik at du blir ikke helt ferdig med steget og kan legge det vekk. Det er sånn, du hopper rundt, og så må du heller iterere flere ganger hvis du ser at du trenger mer innsikt, for eksempel. Så det er jo det som man først må ha enighet om, det er det sånn vi utvikler gode produkter? Og det er vi jo enige om, og det er sånn vi gjør. Og så handler jo eksperimenter i veldig stor grad om denne villigheten til å være nysgjerrig. Og det er jo en veldig sterk kulturgreie. Det er veldig lett for Finn å si at vi er en etablert suksess. Så alt det vi tenker internt, det må jo bli bra, fordi vi vet jo alt om hvordan det er å lage digitale markedsplasser. Så det å hele tiden ta seg selv i litt, ja, men nå, nysgjerrig, i stedet for å være bastant. Og eksperimenter har gjort mye for oss kulturelt, ved å si at det er lettere å også feile i gåseøyne, hvis du snakker om hypoteser eller om du snakker om påstander. For hypoteser er jo definert sånn at enten så står de eller faller de, men du lærer uansett. Og det er ganske viktig å jobbe med kulturelt, for det å feile, det er skambelagt. Det er jo veldig fint at man kan lese bøker om at man skal feire det og feile og så videre, men det er jo i oss ganske vanskelig. Så eksperimenter hjelper oss litt på veien til å kunne snakke om læring på en annen måte enn rett og feil. Så det er, og eksperimenter har vi jobbet mye med for å få en teknologisk infrastruktur til å kunne eksperimentere på en enkel måte. Det var et langt svar, jeg vet ikke om det var bra. Ja. Hvor mye trafikk må liksom, en ny tjeneste generere for at dere mener at den er suksessfull? Det er ikke noe enhetlig svar på. For som dette et eksempel, så kan man jo si at hvis det er en andel av en utvalgt gruppe, så er det mer andelen kanskje som er relevant da. Og vi kjører hele tiden split-tester på Finn, AB-tester. Og da er det jo noen av de som av Finn-brukerne som har huket av på sin profil at de ønsker å være beta-brukere, de får jo ofte en ny funksjonalitet tidligere.
Og da kan vi jo se hvordan tar det seg opp I denne målgruppen. Og så kan vi vurdere om den relevant for om det en suksess eller ikke. Men, men noen ganger så tester vi på veldig, veldig få. Og noen ganger så tester vi på veldig flere. Har det noen gang vært I en situasjon hvor dere har måttet ta noen sånn etiske hensyn I forhold til eksperimentering? Hvis det, altså for en ting en app som du kan trykke på, så har det ikke så store konsekvenser, men noen ganger tenker jeg at hvis man skal eksperimentere, og det mennesker involvert, så kan det hende at det dukker opp noen sånne problemstillinger. Kan vi utsette folk for dette, så ja, det ingenting I andre enden? Eller, ja. Har dere vært oppe I noe sånt, eller det ikke relevant? Vi har stadig en diskusjon om hvor går grensen for hvor mye vi kan utsette brukerne for tjenester som ikke reelle, som det nevnt I sted. Men ikke noen sånne direkte etiske konflikter har jeg ikke, kommer ikke på nå for min kropp. Nei. Okay. Det andre som borte det? Nei, men vi har diskutert det litt, også fordi at jeg tror I noen tilfeller hvor man tilbyr en tjeneste til folk som kan være veldig, veldig viktig for dem. Så skal man passe seg I større grad for å lure folk. Mens på Finn, hvor man ikke har det nær dekket død og liv, de store emosjonelle tingene, så det lettere å si «Hei, sorry, det kult at du var interessert, men vi går videre». Sånn at jeg tror det veldig viktig å ta den etiske vurderingen, og se om man klarer å finne det svaret på en måte som ikke ødelegger for folk. Da. Ja, for jeg tenker spesielt innenfor sårbare grupper. Ja. Det helse, rusmisbruk? Ja, ja. Absolutt. Ja. Så der får man heller, tenker jeg, se om man klarer å gå av domveier via andre grupper, eller finne andre måter å diskutere det på, eventuelt hvordan man sier at takk for interessen, men det ikke noe, og hvordan man føler det på. Ja, du nevnte jo det at læring kan være ubehagelig, eller det å feile, og det å gå tilbake og prøve på nytt. Og det å lære I eget fagfelt jo, kan være virkelig deilig, altså. Men det også burde jeg ikke visst det. Utover det å kommunisere eksperimentering og at det lov og feil og hypotese, har du sett andre ting som øpper læringshastigheten, eller ting du tror kan ta den videre? Vi kjører mye type retroer fra Scrum og den type læringssløyfer. Altså du blir tvunget til å sette deg ned og ta en fot I bakken. Hva har vi lært fra frem til nå? Hva kan vi gjøre bedre? Alle store initiativer vi kjører I Finn har minst en retro. Og vi ønsker å ha den så tidlig som mulig. Den skal minst være etter at noe avsluttet, så vi kan få lukket det hele. Det også en god mental hygiene da. For de som involvert I noe som ikke lykkes. For du har behov for å sette ord på hvor vanskelig det var å ikke lykkes. Hvis det ikke blir fasilitert, så blir den læringen dels ikke tilgjengelig for organisasjonen, men det blir også vanskelig for de som da neste gang skal være med, hvis de ikke får snakket ut om hvordan det har vært. Hva en retro? Retro da en retrospektiv. Det å egentlig se tilbake hva det vi har opplevd så langt, hva det vi kan lære av det vi har gjort. Et fast møte, eller møte? Ja. Kan jeg ta et oppfølgingsspørsmål? Ja. Mange får, eller min erfaring at mange får dårlig samvittighet når de setter seg ned og ikke gjør noe fysisk, altså reflekterer for å lære. Da. Stiller det noen krav I forhold til lederne deres, I forhold til det å gi rom? Ja, vi har jo noen lederprinsipper som handler om en kultur som blant annet har et ord som heter takhøyde, som prøver å romme det, at det lov å feile. Vi har jo også hatt vi har fin frokoster en gang I måneden, og da prøver vi å trekke frem ting og læringsopplevelser. Og det like vondt og vanskelig for de som står foran 400 og snakker om det som ikke gikk. Men vi prøver jo gjennom den type eksempler. Og en tidligere administrerende Finn, han stod der på scenen og snakket om at han mest sannsynlig hadde brent 500 millioner kroner I dårlige beslutninger I sin tid. Ikke sant? Så litt åpenhet om at også helt fra toppen må komme, at du gjør feil. Og det like vanskelig der som det andre steder. Men det du inne på med å ikke sitte og gjøre noe, det opplevde vi egentlig vi kjæreste litt I den første den piloten her. Det jo at hvis du ikke koder, hvis du ikke har kodelinjer, så oppleves det som at du ikke gjør noe. Men hele dette intellektuelle arbeidet, det å gå og verifisere at noe fornuftig, og det tror jeg veldig mange gründere kjenner på, at hvis de ikke begynner å lage noe, så det helt meningsløst.
Og så begynner man alt for tidlig å lage noe, for man føler et enormt press på å få noe ut. Og så hopper man bok over det som egentlig til syvende og sist aldri vet rasjonelt det lure å gjøre. Det å verifisere liksom, at dette her fornuftig å lage. Man blir så veldig forelsket i å komme i gang, så hopper man litt bok over det. Så det litt viktig å kjenne på det at okay, man må stå litt i den frustrasjonen av at man ikke lager noe. Men likevel ser at i det lange løpet så det mye lurere å finne ut om problemer resumerer. Jeg kan bare støtte ham på, for vi gjorde jo, i VG så gjorde vi også det med Kjersti, så gjorde vi samme prosess som vi startet på. Der også hadde vi en kjempefrustrerende periode, men en må vel stå i det. Fordi en kommer frem til en løsning, men så har en også en styringsgruppe. Og det skal vi være veldig bevisst på, fordi styringsgruppa ofte opptatt av penger. Det vil tjene penger, det vil vise vite at den skal tjene penger, så det faktisk en liten eksperimente at å holde ut med deg og kunne kommunisere riktig i forhold til styringsgruppa en kanskje har, med at okay, vi må vente og forklare deg prosessen, veldig viktig. En spørsmål til, og så skal Kristin si det sånn. Når dere tester ut nye tjenester på andre steder enn på egen site, for da allerede på Finn har dere masse trafikk og mange folk å teste på, men hvordan sikrer dere at noen finner tjenesten der hvor dere måtte, når dere da ikke legger den på Finn? Bruker dere penger på, eller jobber dere med Google, eller hvordan finner noen tjenesten? Ja, for dette eksempelet så brukte vi blant annet Facebook og Google for å trekke trafikk. Betalt annonsering? Så betaler vi konkurrenten også. Men vi hadde også bannerannonser på Finn, for det jo fremdeles den klassiske hesteskoen, så der det mulig å også skal si, annonsere for nye tjenester og trekke trafikken til den tjenesten som måles. For det vil jo være for andre som ikke har en sånn trafikkmaskin, så må du jo få trafikken fra et sted, ikke sant? De du skal teste på må jo finne det. Ja, det klart, det jo en av våre absolutt største konkurransefordeler, er jo den enorme trafikken. Kjempebra, Jens. Flott. Takk for det. Tusen takk. Ikke mulighet til å spørre på deg også. Kristin er supersporty, stepper inn på 40 minutter slasher. Siden Oskar som egentlig skal være her, han da kunne komme. Og dere er jo også ganske tett opp i denne verden her, litt mildt. Ja, det er vi. Så kan du si litt om hva dere gjør for noe. Ja. Først og fremst, tusen takk for en veldig spennende presentasjon av et godt eksempel basert på Lean-metodikk. Og takk for at jeg fikk bruke litt tid her. Mitt navn er Kristin Langnes, og jeg er en av tre i et lite firma som er på South Central, som heter Sisu Coaching. Og for de av dere som ikke kjenner Sisu, så er det et finsk navn for en egenskap og et mot og en evne til å gå der ingen andre har gått før deg. Vi driver med business coaching av gründere og entreprenører, og en del av vår produktportefølje er et verktøy som heter Lean Business Planner. Er det noen som har hørt om det før? Yes, kanskje dere allerede brukte det? Nei. Jeg skal få lov til å si litt om det, og jeg tar det bare på et veldig overordnet nivå. Det er noen gutter i Bergen som har utviklet et produkt, og det er da basert på Murray og Erik Reis teori og Ostevalde sin Canvas, Business Canvas. Da har de lagd et gratis webverktøy som heter Lean Business Planner, som tar opp i seg både metodikken og har lagd et verktøy som er veldig praktisk for spesielt oss gründere som kanskje ikke har så veldig lang erfaring og god businessforståelse i utgangspunktet. Den er bygd opp i en strategidel hvor man begynner å se på, sånn som det ble nevnt her, det med hva er det du har, hva er utgangspunktet ditt? Og hva er det du har som utgangspunkt for det du har lyst til å gjøre? Så har man muligheten til å gå inn og begynne å samle alle sine ideer, alle sine tanker, alt det som hodet vårt er fylt av. Alle gründere kjenner sikkert til det popcornhodet. Og at man da på en enkel måte kan samle det inn i et system. Og få muligheten da til å teste ut, har jeg virkelig et problem som noen har lyst til at jeg skal løse? Og hvorfor er jeg den beste til å løse det? Og da får man tilgang til enkle verktøy for å gå ut og kjøre intervjurunder og få sjekket ut, er det noen som ønsker at jeg skal løse det her?
I tillegg til det så kan man begynne å bygge opp en forretningsmodell. Hvordan har du tenkt å selge det? Hvem skal hjelpe deg? Hva skal være innhold i produktene? Prismodeller og så videre. Og kunne bruke verktøyet til å også teste modellen. Vil den kunne fungere? Det det som ligger i strategidelen. Man kan også gå inn og se på gap. Hvor står jeg hen i dag i forhold til dit som jeg ønsker å komme? Og da knytte opp mot de konkurrentene du måtte ha. At du ser på dine svakheter opp mot dine konkurrenters styrker. Når man har kommet dit hen at man vet at jo, det jeg har et problem som noen ønsker jeg skal løse, og jeg vet også hvorfor jeg den beste til å løse det, og at modellen min ser ut til å kunne være noe som kan fungere, så kan man gå over da og legge inn den informasjonen man trenger for selve prosjektdelen, og begynne å definere mål, sette opp aktiviteter knyttet til mål. Og det som ligger i tillegg her, det en mulighet til å ha en slags kortsiktig oversikt over inntektsstrømmer, likviditet og også hvilke kostnader som kommer knyttet opp mot den enkelte forretningsideen som du har. Det som vi ser som den største styrken der, det at det veldig enkelt å knytte informasjon sammen i systemet og få bakgrunn for å gjøre ulike avklaringer ute i markedet. Og veldig fort kunne se, har jeg kapasitet, har jeg det jeg trenger av midler for å gå for alle disse tre ideene? Eller bør jeg ta, hva skjer hvis jeg sier at jeg slår av en idé, og heller tester ut to andre? Så det også et veldig godt verktøy for å øve seg opp til struktur. Øve seg opp til å gå, nettopp sånn som du sa, den nødvendige perioden først før man løper ut og bruker alt for mye midler og ressurser på noe som kanskje ikke er livlaget. Du har også muligheten til å legge inn en rullerende forecast på 3, 6 eller 12 måneder, slik at du også kan fortløpende følge med på altså det er ikke et budsjett, og det er heller ikke et regnskap, men du har en overview på det som av inntektsstrømmer inn, og også hva slags kostnader som påløper. Jeg ser det en som sitter og nikker. Har du brukt hvert det? Nei, jeg har ikke det. Nei. Jeg har bare gjort det. Ja. Nå har jeg litt problemer med påloggingen min i dag, så jeg får ikke logget meg på. Jeg får ikke gått inn på systemet og vist dere. Men det jo en... Man skal si det jo Gulab-systemet på en litt annen måte enn det man gjør på veggen. Man kan veldig enkelt gjøre registreringer og slette, slå dem av på og beholde informasjon for senere. Mm. Det er gøy, det jo interessant hvis det er noen som begynner å bruke dette her, og ja. Teste det ut. Og så kunne vi måtte tatt det litt sånn, altså, hva funker, er det ikke noe bedre, altså, det er ikke at man skal inn i et verktøy, men det er hjelp med struktur. Ja. Og det kan være nyttig å få tilbakemelding om dette her og andre. Ingenting er bedre hvis dere bruker det, og noen andre bruker det, og noen tredje bruker det. Da skal vi snakke sammen om hvordan funker det. Ja. Så blir det kortere veier å komme til konkrete tips og råd innenfor dette her. Ja, hva er prismodellen på den, og kan du kjøre flere prosjekter eller? Du kan kjøre mange prosjekter. Altså, verktøyet i seg selv er gratis. Og det det som så bra med det, at man kan bare ta det i bruk. Og du kan også... bygge opp så mange prosjekter du vil, og det vil jo være avhengig av hvor mange skal inn på det enkelte prosjekt, fordi at man kan jo, vi ser det som veldig praktisk når vi er tre som jobber, fordi at da kan vi gi hverandre tilganger, slik at vi kan også bruke det som et verktøy for å holde orden på arbeidsoppgaver. At vi kan bruke det i oppfølgingsmøter, og da vil man bygge prosjekter ut etter hvem som skal være med. Ja, så hvis du også bruker noe på et av inspirert av at du bruker det på den tingene vi skal utvikle nå. Ja. Så ser man det. Ja. Så nå, jeg vet ikke, alle fra huset her nå? Ja. Hvilke verktøy har dere brukt da? Det finnes sikkert større og... Vi har jo brukt de kanvasene vi har brukt på bakken. Ja. Vi er veldig glad i tavler og papir. Ja, ikke sant. Vi har
Ja, nettopp for å samle. Ja. Og så nettopp for dette her, så jo også det at grupper på veien for å kunne dele og... For det jo det som utfordringen med tavler og papir, det jo ikke så lett å dele ut og bruke. Nei, nettopp. Så en kombinasjon er det mange som bruker. Så det som jeg kan si, siden jeg ikke får gått noe dypere i det nå, det er jo det at til høsten, og vi er ferdige med sommerferien, så kommer vi til å kjøre en dypere demo for folk på huset her, slik at vi kan senke terskelen enda mer, slik at dere kan ta det i bruk, hvis det er interesse for det. Når er det? For da kunne det vært morsomt å teste det ut litt først, og så kunne det sikkert hatt masse spørsmål som man kunne... Ja, så sånn sett så er det bare å... Jeg har ikke satt noe dato for det egentlig, eller det? Nei, og det er ikke noe i vei for at vi kan sikkert gjøre en sånn formiddagssamling før sommeren, og hvis noen har interesse for det. Ja, ettersommer så ikke finnes... Ja. Det er ikke så mange uker igjen. Nei. Men hvis det er behov, så er det... Det er egentlig bare å ta kontakt, og dere har jo også flere... Altså, dere har jo skole på gang, og... Ja. Vi starter jo en sommerskole nå på tirsdag, faktisk. Joho! For noen på huset og noen eksternt, og hvor vi blant annet bruker Lean som en del av pakka i det entreprenørskipprogrammet som vi utvikler. Og da skal vi starte med å jobbe med ressurser og forretningsideen da. Men hvis noen har lyst til å komme i gang før den tid, så ta kontakt, og så kan jeg vise deg hvordan det går på. Ja. Spørsmål? Spørsmål? Ja. Takk, takk. Veldig bra. Da var det egentlig det for i dag. Tenkte bare å, før vi avslutter, så neste uke. Og nikke Stina, nå er jeg veldig flink. Jeg vet ikke om alle var på åpningsfesten, men det var så veldig morsomt at på åpningsfesten så hadde de filmet min datter. Ikke uten jeg visste om det. Og fortelle hva jeg jobber med. Og så har pappa en sjef som heter Stina. Og det er veldig morsomt, for jeg har fortalt hjemme at det er egentlig ikke sånn. Men det nekter min datter å tro på. Jeg skjønner ikke helt hvordan det her skjedde. Og i går så møtte jeg noen andre som var, men ja, Stina, du jobber sammen med Stina, ja, for hun er daglig leder. Så tydeligvis er det et eller annet, jeg er på vei ut. Men neste uke så skal vi snakke om So Central på den samlingen her. Og sannsynligvis, men ikke helt sikkert, derfor har jeg lyst til å spørre dere hva dere nysgjerrig på å høre om. Det vi har tenkt å snakke om er, vi har akkurat vært gjennom en ny strategiprosess, og det er litt av hvordan vi har jobbet med det. Hva er det vi, hvordan gjør vi det konkret? Og kanskje også fortelle litt om hva denne strategien er, men egentlig mest om erfaringene våre med å jobbe med det. For dette er det sikkert mange som må gjennom. Men egentlig også åpne for hva kunne vært interessant å høre om i forhold til hva vi driver med. Sånn innspill. Kan vi jo sende en mail hvis... Nei, jeg tror bare tenkte at... Det må være her. Nei, eller på tavlen til Finn. Ja. Ja. Det går noe på. Ja. Ja. Nei, mail, det går fint. Ja. Absolutt. Jeg vet ikke, jeg har hørt enda en gang om prosjekter som... Ja. Så senter deg involvert i. Ja. Det kan du gjøre da. Kan du eventuelt be og fortelle om litt strategien? Si eksempel, altså for at vi har noen retninger, altså eksempler på de prosjektene som er i den retningen og hvordan vi gjør det. Ja. Ja. Samarbeidet med Dogga, har det vært morsomt? Ja. Mm. Ja. Ja. Som er helt... serendipity er stikkordet for det samarbeidet. Ja. Satt ved siden av riktig person på riktig konferanse, til riktig tid. Den dagen Susanne... hadde siste dagen i forrige jobb, og neste dag skulle begynne som kommunikasjonsdirektør i dag. Ja. Og så, wow, tenkte vi ikke helt likt. Og så er det nå blitt fire samarbeidsprosjekter. Det er jo litt også på, er det liksom, nå sitter jeg bare på sånn nettverksmedlemskap. Det er ikke bare. Nei, det er ikke bare, men det er ganske lite her. Men hvordan er det litt sånn samarbeidet tenkt mellom de gründermiljøene som er i Oslo også? Fordi, jeg var jo innom flere steder før jeg valgte å være her, og tenkte sånn at sexfunksjon er jo sånn kreative. Ja. Om det er liksom tenkt samarbeid mellom dem, fordi noen av oss har jo en idé og overhovedet ikke kreative på noen områder som vi trenger, men har liksom
hode da, med det ja. Kreative hode. Så liksom, det tenkt noe rundt det? Om det kan eventuelt være et spørsmål som kan Vi kan sikkert også, vi kan si litt om det også. Altså, ja. Jeg tror at vi har jo kjent dere miljøene og har samarbeidet med dem for så vidt, på, ikke minst på utviklingsstadiet. Katrine var jo med på 67-oppstarten, for det var før oss, og vi snakket med MESH-grunnerne om vi skulle gjøre sammen for 5 år siden. Og jeg tror kanskje nå begynner det å bli såpass stabile ting, så det lettere å samarbeide. For vi har merket selv at vi har vært så... Bare å komme opp her har vært viktig. Så jeg tror det nå kommer til å bli mer av. 67 helt konkret, der har vi allerede liksom vært, der ønsker vi å få til noe. Vi også har samlet med Startup Lab, som ønsker å koble seg på tettere på det som skjer her. Mesh også for så vidt, også det ikke noe, og nå kommer Oslo Medtech, som vi har hjulpet med å fylle liksom, profilen på community manageren som skal bli aktet etter, så vi har akkurat ansatt, så vi begynner. Og så er nok den lille utfordringen er at virkemiddelapparatet har ingen midler til det samarbeidet. Så det er ikke en insentiv, bortsett fra vår egen insentiv, til å gjøre det. Og jeg hadde jo, vi har spilt opp det før, om skulle man ikke satt opp et form for nettverk av disse som hadde en eller annen mandat til å komme innspill til noe eller annet. Altså en eller annen grunn til å møtes. Som er kanskje litt sånn om man får 20 000 i året for å gjøre det. Det tenker jeg er mye, men det tror jeg er nyttig da. Men jeg vil veldig gjerne åpne også på forslag. Jeg tror vi har hatt noen tilfeller hvor noen er medlem flere steder. Og det har vi litt sånn tro på. Så også tenker medlemsmodeller. Er det mulig å lage et Oslo-medlemskap? Hvor man har muligheten til å være sitt andre steder. Så det er litt denne på det her egentlig. Hva er det behov for? Så da er vi veldig åpne for innspill, og gjerne folk som har lyst til å teste ut ting eller prioritere ting, så tar vi gjerne et tid til det. Jeg tenker også, hva er det man har behov for? Handler det for eksempel om at man ønsker å rekruttere folk fra, eller samarbeide med noen av de som er medlem de andre stedene? Eller, altså det er mange ting det går an å gjøre sammen da, så det har vært veldig fint å få litt input på om det konkrete ting dere ønsker. Så går det an å begynne med det for eksempel. Litt sånn lean startup. Det er jo fint med unnskyld deg. Ja, jeg tenker bare sånn, det er ofte sånn spørsmål jeg synes går igjen. Vi trenger utviklere, vi trenger designer, er ofte spørsmål. Og så tenker jeg kanskje, men altså, det er jo litt for å legge til rette for at folk treffer folk. Så kanskje en for eksempel kunne en start-up der, kanskje det kom et spillselskap da, og holdt et lite foredrag her om hva de holder på med. Og hvis det var noen da som ja, trengte kunnskapen der, da, så kan jeg bare gå og snakke med deg. Hvis det var et designbyrå, så nesten erfaringsutveksling mellom de ulike. Bare for å la folk treffe folk. Ja. Ja, for jeg tenker, altså, man kan godt ha en eller annen intensjon om å skulle få til noe, men det er ofte, det er mye bedre hvis det er et eller annet konkret man vil løse sammen. Jeg bare tenk på, vi var i Amsterdam før påske og lærte en sånn metodikk rundt løse komplekse samfunnsutfordringer. Hvis man hadde hatt en eller annen definert et land som vi tenkte at dette må vi, disse miljøene, kunne gjøre noe i forhold til, så har man definert et eller annet type samfunnsproblem, og så hadde man møttes og løst, altså prøvde å finne veier i det, hadde vært kjempefint. Jeg vet det var litt som du sa også, fordi at det er jo litt det i forhold til at her har man kanskje en idé som går på, ja, med integrering da, så har man kanskje ikke det designet, eller det apparatet, eller det grafiske designet, og har den konkrete ideen. Jeg heter Ellen, jeg kommer fra Ung til Entreprenørskap, jeg sitter på etasje lenger ned. Vi får veldig mange henvendelser fra helt sånn ferske, de har kanskje startet noe, de er kanskje på vei til å starte noe. Og så hender de seg til oss, for de har ikke noe, de vet ikke helt hvor de skal gå hen. Og så blir det litt sånn, hvem vi kjenner best, som blir de som på en måte vi sender dem videre til, og det blir jo ikke helt fair. Vi prøver liksom å fiske litt, hva er det egentlig ute til, hva trenger dere, hva for type ideer har dere. Men det er litt, det er veldig mange å gjøre i Oslo nå, så det å... Det å ha liksom noen man kan sende dem til som er litt utbildet, som ikke har noe interesse i disse her verstingene, det hadde vært veldig overleit å vite, ja, de møtes en gang i måten der og der,
da kan man gjøre det. Og som ikke oppe i Business Region sine startup days, men ja. Noe annet som liksom nivå under, da. Det vi faktisk opplever nå, i hvert fall som jeg synes det har vært en veldig endring, at fra kanskje for to år siden så var det litt sånn der konkurranse. For alle var liksom litt usikre på hvilken retning folk tok. Vi liksom samme. Men nå, og sånn som vi opplever i hvert fall, så er det, alle har liksom gått og funnet, liksom hatt sine roller. Så vi anbefaler folk andre om å gå dit, når folk tar kontakt med oss. Så jeg tror at uillettheten kanskje er i ferd med å bli litt null problem, da. Men det er noe gjenstående del med at det er kunnskap i nettverket, men men jeg tenkte også at i forhold til spørsmålet innledningsvis, så tror jeg det er sånn generelt det er flere som spør oss om hjelp. Ikke nødvendigvis at vi skal inn og gjøre det, men du kjenner det noen, er det noe? For vi er borte i så mye ting i øyeblikket, og så mye folk. Og kjenner disse miljøene nå ganske godt, og Stina treffer dem hele tiden. Altså det er, man er litt i bevegelse, og vi får alt for å få konkrete spørsmål. På vi skal gjøre dette, kjenner du noe innenfor dette? En av de få som har vært helt i Europa er jo Unite. De kjører på som bare det, ikke sant? Og i dag får jeg, kan dere hjelpe oss med å komme inn i et mediehus på pressemelding på dette, på det de vant nå? Og det vi får fra ingen andre. Og det tenker jeg... Det skjønte ikke helt, hva er det dere ikke får så mye av? Spørsmål, altså vi skal gjøre dette. Kjenner dere noen? Kjenner en designer? Kjenner dere et miljø? Kjenner dere et sted vi kan gå? Vet dere noen i Oslo kommune vi kan kontakte? Altså, alle disse konkrete spørsmålene som man har i utviklingsarbeidet, da. Den døren som skal åpnes opp, vet dere om noe? Vi får veldig få spørsmål, så kan vi sikkert angre på det jeg sier det, for at det blir sikkert mer. Men det er litt det vi ønsker å bygge opp her. Nå får vi jo... Nå begynner jo Marie som community manager her i august, så skal vi jobbe full tid med dette. Og skape enda mer verdi da, i dette nettverket. Og da blir det viktig at noen spør. Hun kommer sikkert til å pirke borti, men der er det mye å hente da. For det er veldig mange som har spørsmål, og så er vi litt dårlige på å spørre. Og så tenker jeg også det å bruke nettverket her da, ikke bare oss, men alle de andre som er her også. Og bruke om det er Facebook-gruppen eller det, så ja, spør seg. Sånn som vi skulle jo ha dette KMD-arrangementet i går, og så trengte jeg en fotograf. Og la det ut på Facebook-gruppen, og så sier det jo at vi kan stille. Det hadde jo ikke jeg visst om, jeg ante jo ikke det. Og, sånn, og jo mer konkret det er, jo bedre er det, tenker jeg da. For da er det jo utrolig mye enklere å spille opp noe. Konkret som, konkret som mulig, ja. Ja, for det ville være, hvis vi får det, så ville vi oppfordre til å legge det ut. Fordi at, så gjorde jeg med Jens også, så derfor er da kan vi også liksom tagge folk og si at dette vet, jeg er helt sikker at du har noe å komme på, eller liksom, her har du en innspill. Dette er en ny tjeneste, vet du. Den er diplomatisk plass. Dette her er medlemskapet. Ja, men det er liksom det vi må bygge sammen, da. Og vi er litt opptatt av at ikke vi skal bli noe orakel, for det er dere. Altså, det nettverket her i huset er helt sykt. Ja, det er noe med det her hvis bare... Det er helt vilt. Du må tørre å spørre, for du sitter og lurer opp i din egen greie. Ja. Og så må du heller bare si at det her løser jeg faktisk mye enklere ved å faktisk spørre. Spør først, tenk etterpå. Ja. Jeg tenker jo også at det er litt opp til oss og hva vi bruker det huset til ut av. Vi var jo på 657 i går og fikk lov å komme dit og presentere oss og vårt entreprenørskapsprogram. Og nå kommer jo de to som er i litt av deres rolle hit på lunsj før sommeren. For vi er jo veldig stolte av Soul Central, og vi ser jo at vi er jo på, vi er ikke noen konkurrenter. Det samme gjør vi med etablerertjenester, og vi gjør det med en annen startup club også, at vi bruker huset, for de aller fleste vil jo gjerne komme hit. Kan jeg da få en liten kommentar på deg? Jeg mener ikke sånn konkurrenter, at dere opplever dere konkurrenter, men jeg tror at de som oppsøker oss da, de synes det er litt vanskelig å gå til noen hvis de ikke helt vet hva de er, så, men de var jo på mesh i går, og så skal vi gå på bitraff i dag, og så er det liksom dumt. Altså, de vet ikke noe. Det er lavt terskel. Jeg opplever at det er kjempegodt samarbeid. Ja. Men det er lavt terskel. Ja, ikke sant? Ja. Bra. Da er det offisielle fremover. Låt deg bli sittende. Takk for oppmøtet. Ha det.